varme. Det skrives på neste kanskje? Ja, ja, ja. Det er han til neste nå. Det er på det. Ja, du må jo skrive på neste. Ja, må skrive på neste, vet du. Hallo. Det er sånn god mat, sier jeg. Ryggsak har ikke noe på til egentlig. Ikke? Kapten Sabeltan, så har vi det her. Ja! Ok, til dere var så entusiastiske, så kan dere få lov til å gå. Vi ser om dere finner katten. Eller springer. Oi. Ja. Det er et litt forsteinet miljø, det ser jeg. Så nede, så røde er jo. Det var viktig for meg da, når jeg skrev det. Ikke prøv å gjøre det her. Det er ikke vanlig. Nei, det er mye.
Kom med og høre hva politikerne fra Møre og Romsdal vil jobbe for vår region. Men se alle båtene som ligger til havn. Jeg tenker det er velferd i Norge. Norsk gass skal brukes i Norge. Når det gjelder samferdsel, så er jo Venstre i likhet med de fleste andre partier i hvert fall veldig opptatt av å få til ferdigfri E39. Men hvis du blir syk på dine gamle dager, så har du altså ingen rett til å få en sykehjemsplass. Det er et av de eksemplene der Fremskrittspartiet utfordrer den norske modellen, og det er helt nødvendig. Jeg spurte meg en gang om det var Satans vegvesen jeg taler om. Jeg presiserer at det ikke var det. Fischer Show på Nyvalg har sagt at det er historisk satsing på samferdsel, og det håper jeg at folk får med seg, for det er forskjell på hva folk sier og hva folk gjør. Godt gjort er bedre enn godt sagt. Og da er det veldig viktig at du tenker på, hvis du får litt musikk igjen her nå, så er det veldig viktig at du tenker på ditt kart hele tiden. Det er viktig så langt. Det er viktig så langt. Er det greit? Her har vi Anna sitt kort, nemlig Spar S, ikke sant? Hæ? Var det ikke Spar S? Jo. Det er en tom svar på 100%. Hva er det beste voksne vet å spise eller drikke da? Tror du det? Flaska inn i papirposten, gjør noen magiske bevegelser, tipser, og så er flaska borte. Hold ringring, hold ringring. Ja, det er en annen med det. Der. Var det en dårlig driks? Var det? Helt sikkert? Ok, da gjør vi noe annet, for da gir vi ikke det. Mille. Ja, det er veldig lurt. Mille. Må vel være snill. Vær snill, du skal være her. Ja. Du skal kjære deg her litt. Det er litt annet. Du setter på båndfru i dag, da? Klar. Du. Det er kanskje noe av det mest ræva mottaget som jeg har fått noen gang. Nå skulle dere sett dere selv, folkens. Det var fantastisk. Jeg skal først flytte den her så du ser meg. Det er så gøy, så utrolig deilig og endelig å være her igjen. Jeg klarer ikke å si det da, men det er deilig å være her i Elgeskogen. Det er jo... Fordi Molde har bestemt seg for at det passer jo aldri med fly. Så jeg fløy til Bergen og kjørt bil derfra da, så det er... Og jeg har faktisk vært her en gang før i Elgeskogen, men det var da jeg gikk på Høyten, vet du. Så det er jo... Da var jeg jo 50, så det er jo over 10 år siden, og som han sa, han er festivalsjefen, som er den første festivalsjefen jeg har opplevd, som opptrer mer enn artistene selv. Det er... Ja, men det er sånn, vi tar en minutter til, og sa jeg at det var 4,5 minutter i min vei. Da er du engasjert, altså. Han ber jo alle andre om å få applaus. Men en fyr som klarer å holde i tråden og få det så bra hvis han fortjener kvelden. Ordentlig første store applaus. Det er jo sånn for oss vanlige hørende mennesker, vi som er så heldige og født nå. Når det går for oss, når vi er med orgasmen, så lager vi gjerne lyder, ikke sant? Vi er jo sånn, yes, nå kommer! I hvert fall når jeg er alene da. Så kom jeg på, jeg har jo vært med han rundt på masse treningsleier og vi vinleker og sånt nå. Og det her er veldig mange av de tunghørte jentene som også er veldig pene. Og jeg tenkte, hva hvis jeg sjekket opp en sånn en gang? Og han var på hotellrom og kjørte på og hadde oss, og akkurat det begynner å bli godt for henne, så hører jeg... I adore you and want you so.
Ta med deg den beste delen av det!